Sven Krone, på plass i Bergen etter å ha møtt dine nye lagkameratene på Alicante. Hvordan synes du det har gått så langt? Det har vært riktig deilig. Deilig å komme ned til guttene på treningsleiren og møte dem. Det var en litt spesiell situasjon med korona og sånt, så det var deilig å komme der ned og komme i gang med trening og en kamp hurtig. Så det har vært riktig godt. Du har jo fått mye skryt etter den kampen, selv med kun én trening. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk fint. Der er selvfølgelig noen relasjoner der skal arbeides på, fordi man er ny og man lige skal lære allting å kjenne, men jeg synes det gikk fint. Det var en fin kamp. Og nå var det vel tirsdag kveld, kom tilbake til Bergen for første gang for din del. Hva er inntrykket så langt? Det var riktig godt. En riktig flott by. Det jeg har sett inntil videre. Stadion, riktig fett stadion og treningsmiljøet også godt, så ja. Du har jo sagt at din kjæreste er litt bekymret for regnet, men ja. Så langt har det sett bra ut. Ja, det hadde vært godt siden også danskere kom til, må man si, så det frykter vi jo ikke så meget. Altså, det blir jo spennende å se om det regner så meget som det blir sagt. Men jo, altså, vi gleder oss bare til å komme i gang og til å flytte inn i lejlighet, rekkehus, hva vi nå finner, og komme på plass så hurtig som mulig, og så ja, komme i gang med å spille noe fotball. Og du har jo allerede, som alle de andre her, fått møtt supporterne i går på kickoff. Hvordan var den opplevelsen? Ja, det var fett. Altså, det var også fett å se hva det er for noen fans man har. Og det var riktig fett, synes jeg. Det gleder meg også mye til å oppleve både her på hjemmebane og så også på utebane. Så er det kanskje en del av våre supportere som ikke helt kjenner til deg som spiller og din karriere. Fortell litt om hva spillertype du er og hvordan du havner her. Jamen, jeg er en spiller som er meget gærig, løper en masse, kommer med masse energi, det er det jeg prøver å uttrykke selvfølgelig, og vil riktig meget, eller meget gerne med i det offensive spillet også, og deltage der og hjelpe holdet. Og så er det en cupkamp nå på lørdag. Hvordan ser ting ut? Jeg synes det ser fint ut. Vi har haft et par treninger. En hård trening i går, og så en litt mer stille og rolig i dag, og så i morgen er det taktisk i forhold til motstanderen. Men jeg synes det ser riktig godt ut.